Er du glad I fotball og I tillegg på leting etter en trivelig bolig? Da har vi nå en kjempefin mulighet for deg, nærmere bestemt I Karjola. I Tongsin 23 selges det nå et flott innrekkehus med garasje, romslig sydvendt veranda og fin beliggenhet. Boligen ble renovert utvendig I 2015 med blant annet nye vinduer, tak, bordkledning og etterisolering. Den store lyse stua har store vindusflater, utgang til veranda og nyere vedovn. Eikekjøkkenet trivelig og fint med god skapplass, kitchenboard over benken og plass til kjøkkenbord. Det praktiske badet har dusjhjørne, hvit innredning og det eget WC-rom med servant. Det totalt tre soverom og hovedsoverommet har godt med garderobeskap og utgang til baksida. Det også en praktisk hall med bod under trappa. Her bor man praktisk og fint med trivelige utområder, egen garasje, romslig veranda og ikke minst premieutsikt over fotballstadion. Alt har med gangavstand til skole, idrettshall, barnehage og butikk. Vil du ha visning eller mer informasjon om rekkehuset, ta kontakt med Espen Bugge Larsen på 981 65000 eller espen@viseendom.no.